Og så egentlig sa vi en i stad. Hæ? Vi sa vel egentlig en i stad, men det må være i hvert fall. Foran i bil. Det kan hende det på tøkken. Men da var det noen par av noter at vi klarer hvert til. Da lister vi til kjøkken. Var det du som regner av astronomikken? Det var meg. Hvor kommer det fra? Har det blitt kortere? Mm. Har det blitt kortere? Nei, men den har regnet at jeg brukte akkurat her det lenge. Ja, den må ha det høy. If you're looking for shit.